报告。对了对，收到。没有，不吃了。好，你的，不吃了，你的。啊，没了。不吃的，不吃的。报资料啊。先拍照。First thing， 怎么样？怎么样？怎么着？Lost, Bra, Fight!
Du må få, du må på toppen nå da. Begynn å vegne. Få ned på hofta. Håper for meg. Begynn å bevege deg. Pass på mann. Pass på mann. Slå med hansken. Slå med hansken. Slå med hansken. Slå med hansken. Inn, inn. Inn og prøve, Jonathan. Åpen mann. Bra, nå er det fortsatt. Bare fortsatt arbeid. Pass på mann. Pass på handen din. Pass på handen din. Så beveger deg. Du må begynne å jobbe, Jonathan. Og bruke inn mot ham. Bra. Begynne å jobbe. Bruke inn mot ham. Bra, Chris. Du må bruke inn mot ham. Pass på. Fortsje. Ikke for deg som får deg. Bra. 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 Jobb. Jobb. Bare jobbe. Pust. Få ned. Få ned så mye bru. Pust. Begynne å bru. Låsen av. Låsen av. Kom igjen, Jonathan. Kom igjen, Jonathan. Sønne, nå gjør vi. Prøv å slippe den, når du får mulighet. Fortsett! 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 Kjempebra, Jonathan. Kom igjen! Vi jobber opp og nede. Opp og nede. Hardt i hodet, du med. Nede. Opp og nede. Fortsett! Fortsett! Begynn å brød! Begynn å brød! Legg den ned! Får den opp! La oss stå opp. Du må få den ut fra deg. Få den ned på deg, få den ned på deg. Jobb deg opp. Ta med sikkert. Kom igjen, Jonathan. Klær. Skal jeg hjelpe deg? Her. Kom igjen, Jonathan. Begynn å jobbe ned på deg. Få den opp. Kom deg på siden, Jonathan. Kom deg på siden opp. Kom deg opp. Kom deg ut. Bra. Pass på. Få inn handen din. Få inn handen din. Dere, ja. Hopp, fortsatt. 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 Du må opp, Jonathan! Armen er der. Inn mot deg, Jonathan! Hvor beveger deg, Jonathan? Beveg deg, Jonathan! Beveg deg! Beveg deg! Ikke, Jonathan! Vi! Ha! Tid! Røp her! Røp her! 2-20! Er det en? Føy! Kom igjen, Jonathan! Kjent deg! Kom igjen! Kom igjen, Jonathan! Kom igjen, bra! Fortsett! Pressen, Jonathan! Kjent spark! Bra! Fortsett! Ta beina hans neste gang. Opp med gang. Få den til bure. Slå deg inn og ta tekta. Slå deg inn. Skjøt inn, skjøt inn. Bra! Frem da! Han blir skit. Her, skjøt inn. Bra! Pass på dagen, Jonathan! Du må skjøte inn! Du må bevege deg! Få ut! Få ut! Få ut! Kjell deg! Ta fot! Men, Jonathan! Konsentrer deg! Fortsett på ham! Fortsett på ham! Fortsett på ham! Du må begynne å boks! Bra! Du må begynne å kombinere, Jonathan! Du tar imot bare! Kom igjen! Slå til koppen nå! Bra! Bra! Nå må du begynne å jobbe! Begynne å jobbe! Begynne å jobbe, Jonathan! Ikke rygg! Ikke rygg! Gå på! Kom igjen! Kom igjen, Jonathan! Så har du fokus! Ja! Kom igjen! Ydelig! Gå skarne! Veldig bra! Fortsett, Jonathan! Pass på handen din! Hold den ned til deg! Sånn i magen, sånn i magen, sånn i magen. Bra, bare sånn. Fortsett, Jonathan, det er 10 sekunder. Kom igjen, fortsett, kjem, kjem, kjem! Bare kos deg. Kjem! 10! Ready! Ja! God's a non-believer. I don't believe in you.
put our prayers forward and talk it up. Hey, hey. Kom hit til Joe Rogan. Ja, hvordan har du det nå? Deilig! Hvordan var gameplanen din den kampen her? Jeg skal få han ned. TKO, vil jeg ha en TKO? Ja, bra. Så jeg kommer til å se mer til deg i fremtiden, eller? Klart det. Masse mer show å gi. Gratulerer, kos deg med seieren. Woo!